Der takkon tar fyrir stauren nøye og miskontoina, at du hever givet opp såntoin fyrir synderokkara, og reist han opp fra deion okkon til evig rattvise. Vær biom til, Gjev okkon heila vantatoin som kan leia og styra okkon etter vilja toinon, og av nøye varvaida okkon og i sannare og livande trygg. Vær okkon fra ötlun sinton, og etter hetta luiv vetja okkon opp til hit evige luivem. For elskulega sontoin Jesus Krist var han Herra, som vittar liver og rævor, og i einleika heilava andans, ein sannur god, altor og æver atlar. Men tråd jeg til den største nøye vapen, og jeg skal lyse til den av en åløyde bedre ved. Amen. Og i navnet Fægersens og Sonarens og heilava andans. Amen. Nøye vil vi okkon og frier fra gode Fæger varon og Herren Jesus Kristi. Her negrar det er undan langsta deie, nu solen teker at hakka av luftene, enda i Peter Sigurd Hense Rasmussen, sin livsråer. Han hever lagt årene inn og er færen, tjejefors og er gammal. Det har sagt togjen at det er ikke så områdende hvordan mennesker de er, det er vært talter i livetøynen, men hvordan til livet er. Som hun vil ondt av et lengt liv, øren
et stort. Vi skulle i hese samband høyre noen år, og vi kunne være okkon ødlom til trøstar og oppbyggingar. Jeg skal teka ui etter epistelen og lisen vær fra altaren. Og God har sett nekrar i kyrkjelinjen, og i fyrsta leie til apostlar, og i øron leie til Sujan kraftagjerer, tøynast gaver til å grua, til å hjelpa, til å styra og imsar tungotaler. Men tråje etter hinn største og nøye gavenon, og jeg skal vise tekkun av ein óløyka betre ve. Vi høyra her apostelen tala ter imso gavenar og vit foa fra skaparans hånd. Han nevner nekrar foar avtaimon, mittel anna gavuna at vera lærare. Så imist hvordan vi våren gava, men i hesson 12. kapitlen og i brevet søgnen til Korintmanna legger Paulus dent og til sannrøynt at vi mennesker imisk, at hver einstaker av okkon ein særliger og ein skilaver skapninger. God hever ikkje skapa okkon eins, og tog for han heldur ikkje krevja av okkon at vi skulle vera eins. Tvørstur måte, så det just i heson at vi så imisk at samfellet gjerst rykt. Nå det så imist hvordan vi våren gava, men i lyktelse søgnen talentene sier Jesus, vi hava finnje onkra talent, hava vi finnje onkra gavo bruka. Vi her i det og sier Peter Sigurd farvel. Peter Sigurd var født i Havn og i 1933, soner Peter Chastino og Tomasio tja Evi Peter av Sandem. Han var nummer 3 av 6 syskjon, og nu sida 3 etter Marsta, Solrun og Sjurur. Håast Peter Sigurd vaks opp i Havn og var havna mever vid Storen H. Hei han korsene tatt tilknøyte til sans. Hetta kom eisene til skjøntar nu i steinastene, ta og i hoer hans framveges leitaie soer her. Jeg sier jo i ingenskene at det ikke er så områdende hvordan mennesker de okkon vera talter og i luivi okkara, men hvordan vi liva teir. Peter Sigurd omtest et lengt luiv, og han halti vi kunne sia livde luive til fullnar. Han høskar åratatje og sier, her som tu erst ikkje sjolvor, erst tu ikkje meire enn holvor. Peter Sigurd var skilafolk. Han var alltid ekvelia engasjeravur i ötlundtøy. Han tøkst vi. Han får all in som tid erværande søtto. Ein stærfesting at honom var ikke holdkjørst, men at han rådde alltid at gjøre tingene til fullnar og lytar. Peter Sigurd var ekvelia sosialer, han var visken og lotog og i så mongon. Til reisen tog som ein kunne hugsa seg at sagt han. Han hever i grunnene mekna at avrika meira enn de fleste. Og for å halda fast og i årene til apostelen, så var Peter Sigurd ekvelia gavavur. Eit nu hei han gavuna til utrotten. Det kjemst ikke utan at han var mittlun kjentast og utrottafolk i Førjun og i 50-åren og 60-åren. Han var førjameistare bæg i fotbollte og håndbollte og spalte av bav- og landsliden. Heromframt var han malmaur i Hape, spalte vid Kintle, og han byrja i håndbolten og i Næstanon, og vann eisen i FM vid SUF. Han vann heromframt FM vid VUF og H1 som veljare. Han har eisen spalt flåtbolt, omframt han eisen hever spalt bridge.
Hernast hei Peter Sigurd eisne gavuna til lærara gjerningen. Han tok studentsprek i Havn i 3 og i 50 år var han lærare vikarer i Kotlafire, Fuklafire og Sandavaie og tok læraraprek i 1908. Det gjørtes hans løsstarv og han hei et lengt og godt yrke som lærare. Han får fra vid etterlønn da han var 33 år gammal, men han var setta gavst han ikke vid lærergjerningen før enn han var helt oppe i skjeit i åren, tog bo vår etter honom til imisk vikarstørv rundt om i landet, men dette treivst han sera vel vi. Peter Sigurd lesnek omframt at han fyllte vel vi i samfellags vidskifton og tryggver, og stabile var han eisene i sunne tryggv. Kyrkjan hei nekva tuja fyrir han, ta sema frelsunar herren, og tog til eisene nøker her og i det, og i færre at synsja og spela fyrir okkom. Nu har vi nevnt flere av taimon imso gavunum, og i Peter Sigurd hei finnje. Men det største gavuna fikk han kanskje da han gjørtes abbe og sujane lengabe. Tid døtrunar greide fra at hoast feierleikloder hans herra var gåur, gjørtes leikloder hans herra som abbe og lengabe enn bedre. Det var som at han nøytte hentan leikloden og en annan hatt, heien var at huyen over, gav seg kanskje bedre stunder. Peter Sigurd var ekkert lottakande og ahu av røtlen tog, bøttene togst vi, omframt at han var ekkert hjelpsamur, og nå domde vel at fylkja vi, særlig hesa togina, nå bøttene hava lise og ikke til protøk. Han var ahu av og gleddest tata Jackstheim og vel. Peter Sigurd var ekkert gav vi familiesøyna, hugsa i tikkun öll skulle få eins negv, og anki skulle mangla nekka. Eisne tikkun og byggva utanlands, tikkun myntest han eisne alltid til, gømte alltid okkur godt, ta i tid kom heim. Hon og domte jeg sauna familjena til imisk høve, kvann frutja det sauna oss tid til døvra, omframt kvann jólaftan. Ta verda som Peter Sigurd levde mitt i verene, som tidsatt då. Familjekære væran overfører at halda samband vi familie, vino og kjenningar. Domte vel at sauna skæran rundan omse til merkestier, rundar føringardier, brittleip, omfram silver og god brittleip, for best at nevna nøkker døme. Det som de satt om, at han domte at hatujar halda ta goa. Tog i hans eion var det fantastisk at tikkun lena ontest at liva saman så lunche. Tid høtto 26 åra Brittleifs dag, senast av sunnodag, teir ikkje 26 diar, men 26 år, og i tid bæg notto at liva saman som tjun. Og dagen etter andaist Peter Sigurd. Og hovast tid at du liva, som du sier, Lena, et lengt og godt og rukt liv saman, og høtto nok godt at takka fyrir, korsten alltid svårt, og kjenner ein seg alt tog fatakare ta ein fyrir misse. Tida var fera saman, oppleva heimen saman, eisne saman vi døtrun tikkara, ei og tori. Lena, omframt mannen mistet du eisne tvøybora systertøyna senast oktober, tog leita tankar okkara, ikkje minst til te, og i det, og sjálvan i eisene, bøttene, verbøttene, abbabøtten og lengababøtten. Eit år og sier, som det tøyner og så skal styrke tøyn vera. Peter Sigurd hei lite herran og løse til, han nu færen synene, etter og minnene han, fjøltje deg og test deg fram i kommande døvun. God hever gava kvann einstakan av okkon og givi okkon talenter a bruka for at vi skulle
tjena vittaimon og ikkje greva ter nyer. Men trai etter den største nøyegavnen, og jeg skal vise tikkun av ein óløyga betre ved, sier apostelen. Valsikna hansara og hennara loiv, som hever dirvi at være tryggfur ut i minsta, og troar etter den største nøyegavnen, og veler hin óløyga betre vegin, tog ta ved at her bruktar og rattan hot. Peter Sigurd hever nu fullrunde skeie og etterstender best oppreisnar båskaperen og i ljova skal tilkvarja gjerarfer. Lova vår være god, og feie vårs Herre Jesu Krist, som etter mikle miskunnsyn hever enderfødt okkom til livande vågnar, for oppreist Jesu Krist fra deion. Hesi år omgira alt okkara loiv ur vøkku i grøv, de fyrste årene i ljova vi okkara dåp, og det de steinaste årene i ljova av okkara gravarbakka. Det oppreisnar båskaperen til atlar tøyer, og som vi seta atla okkara vogn og alid om, at han som hin gå i hiren, skal leie okkom til der evig og bosteier. Vi heson åren lyser vi fri over Peter Sigurd og sier, fri Guds ter vere vi, ei ever Herrans fri, Guds frier vere vi okkom ötlom. Lät jag kunna bia. Miskunnsamme feir, takk fyrir loivet og avstokken vi glede og sorg. Takka vi med at trykva at alle roter samvirka til gåa tja teimen som elskar te. Halt okkur nu i stakni okkara fast tja ter, minn okkur også at jo vi deia og oppreis sonartøyns hever bor i alle loingar okkara og tidja alle nei okkara te. Endur nu tjokkun i livande vogn, så er nokon at jo i dåpen hun hever gjørst okkur til tøyne, og giv okkur lyfte syndana fyrirgjeving og evet loiv. Vi hese trygg takkar vi ter for alla gåar gaver som du giv okkur i Peter Sigurd som nu ferden. Trøsta og styrst du teg som nu hava mist og sita vi sagt noen. Omkyr teg vi tøynon evig og ørmon og kærleika, gjør dem vi tøkk at minnast farnardier. Gjør dem at kvila og i trunni og an, at tu skapar ljós og i myskre og luiv av deia. Og styrst okkun öll og i vånen i at du vil føre alt dine bøten heim og i himmelske bosteier tøynar, at lova og takka ter atlar ever. Amen. Og så færa teg ur frelsenar herren at synsja og spela fyrir okkom.
takkar for samkjenslo og hjelpsemme. Håast koronastøvuna og avmarsingar vi vurkjande allmennom tiltøkun eit nu ervem, så då at hei avværande ikkje heilt at sleppa tikkun öllun beint etter tjenastna og idé, men vera tid öll bojen til utandora ervem av parkeringsøkjennom vi kyrkjegæren. Her verur kaffe og smakkaker og møguleik for en gong prate etter tjenastna av grøvene. Jeg skal eisne vekna det avværande takka teimen som kommet vid smakkaken og hava støyla fire at dette leder seg gjerra. Kyrkjelige verur standandi under seinasta solme, berarar standa vi kistuna. Og let jeg gå søgjane reisakon og vi apostelen innskja for øron. Vi glemte tog verja at heva vi i Anne. Hette fra Sviarsinen og Abba-bøttenen som fylgja vi her i det og i utlanden. Her har vi eisen en særlig hals og bæra fra nøkron av Peter Sigurska Kjærro. Og hette er danskon, så til marsaka hvis det er lutsenter gøte dansk. Kjære Sviarfar og Abbe, beklageligvis på grunn av særlige omstendigheter hadde vi ikke mulighet for å komme. Vi sitter og kikker med og sender de varmeste tanker fra oss til er. Det er ikke mer enn 3 år siden at du tog på ferie med oss den lange vei helt til Mauritius, og vil vi alltid huske dine ord da du sa at hvis paradis fantes på jord, var dette sted helt sikkert et av dem. Vi takker for tiden og minnerne og ønsker deg for siste gang god reise. Somleis sender Sviarsoneren Andras en halsan ur Norge og Gjørstur til Abbasøyn som av Flemish Kapp, en av senast og halsan som tog han virre heller ikke hadde mulighet å komme heim. Det var tømlet å komme heim og ikke kunne komme ned til de hundalige pratene vi alltid heie, kvile frie, gode versfeier og Abbe. Dette var så her halsanar, og så var ugangsspillet spalt og kistan var båren ut.